Closing off. Hei alle sammen, velkommen tilbake til en ny video. I dag så skal vi tegne litt grann mer. Jeg tegnet en del siden sist, siden jeg tegner jo ganske mye utenom å lage episoder også. Så jeg tenkte jeg skulle vise dere et par tegninger jeg har tegnet utenom disse episodene. Det er en god del, så den tusjen her begynner å bli helt sleten, for å si det sånn. Men den her viste jeg dere forrige gang. Den tels ikke, men den her. Det her er da en, på en måte, kind of en... En inspirasjon av den jeg lagde. Jeg lurer på om det var kanskje i episode 2. Jeg lagde i hvert fall en pølsemann. Dette er altså en pølsemann, men den er oransje. Altså, det ser litt mer ut som en tiss, egentlig. Men, og dette er en tegneserie som ikke trenger å vises. Og så har jeg laget den her, så ikke spør hva det er for noe. Og så har det blitt brettet her, ja, det er nice da. Ja. Det er en god del tegninger her som ikke gir så mye mening, men det får bare være. Så jeg laget en slags ond vitenskapsmann, jeg vet ikke helt hvorfor det. Ja, og så den her da. En fyr som er på vei ut av dusjen, som ser litt lei seg ut, jeg vet ikke helt hvorfor, men sånn er det. Og så er det, jeg vet ikke hva det her er, men det er sånn jeg så for meg at jeg skulle lage en sånn superheltgjeng, eller en sånn der gang. Så er det da hovedpersonen, og så er det en ful, og så er det en gris, altså. Ikke spør, jeg har ikke peiling på det her. Også en mann, tydeligvis, som har pupper, det er nice, og ja. Og den, det her er vel en av de kuleste. Jeg liker å lage sånne ting som ikke gir helt mening. Romvesenaktige skapninger liker jeg denne. Den her er i hvert fall, synes jeg er veldig kul, selv om den er veldig simpel, så liker jeg den her. Born to be alive. Litt inspirasjon fra Full Metal Jacket, Born to Kill, men det er bare Born to be alive, fordi why the fuck not. Og det her vet jeg ikke helt hva er, men det er en fyr som står og holder en rose. Og så er det et monster her, og så en fyr baki der. Og så er det et bleksprut monster der. Jeg vet ikke helt hva som skjedde der. Så da kommer vi til en av de siste tegningene, som... denne episoden er sponset av sensurplakater. Og så er det liksom en hel haug med folk med sensurplakater. Morsomt, humor, vits. Jeg vet ikke helt hva det her er. Ja, men da skal vi hoppe over til da jeg faktisk skal tegne deres forslag. Og jeg starter med en gang med å prøve å tegne Pro Diamond sitt forslag. Og det er tegn en data med armer og bein og ansikt. Det er egentlig ganske en simpel idé, men jeg tenkte vi kan jo prøve å gjøre noe kult ut av det. Så, la oss se hvordan det her går. Så da tegner jeg bare en god gammeldags dataskjerm. Dette er da en data som kanskje er litt eldre i modellen enn de andre som vi har nå, som laptopper og sånn. Men jeg tenker at det blir den kuleste måten å gjøre det på. Kanskje han skal ha noe... Ja, øynene kan være liksom på skjermen, skal vi ha det sånn. Det blir kanskje kult, så er det ene øye litt større enn det andre, og så... Siden det er piksler vi har med å gjøre her, så er pupillene firkanta. Jeg har ikke peiling, jeg. Vi gjør sånn her, vi. Så har den... Her har vi den, nydelig. Så knappen for å skru på monitoren da, og så en annen knapp her for et eller annet annet. Og så... Kan vi godt lage, ok, det her er den liksom den står på da, som blir på en måte halsen hans. Også tastaturet. Ut her. Spacebaren, sånn, så skal jeg, ja. Jeg kan bare fylle ut alle de her greiene. Så skjønner dere jo hva hver enkelt ting er. Jeg tror ikke jeg gidder å skrive inn hver enkelt tast. Ja, det går nok bra. Så har vi i hvert fall en datamaskin med... ansikt da, og en datamus som stikker ut der. Men nå skal vi tegne armer og bein for å fullføre tegningen. La oss bare gjøre det. Jeg ser for meg at armene er litt sånn, jeg vet ikke hvor jeg helt har fått den her greia fra, men jeg har sånn at når jeg skal tegne robotarmer og sånne ting, så liker jeg alltid å ja, nå må jeg bare fullføre her, skal vi se. Jeg liker alltid å tegne sånne striper her på en måte. Og grunnen til det er, tror jeg, er fordi at hvis det er noen av dere litt eldre seere som har sett på Inspector Gadget, det gikk på TV på, hva heter den kanalen da? Fox Kids, tror jeg. Da jeg var liten, kjempeliten, så gikk det
på Cartoon Network og Fox Kids. Jeg vet ikke om det har gått i moderne tider, men det er kanskje noen av dere litt yngre også, som vet hvem Inspector Gadget er. Men i hvert fall, der så var det sånn at de robotarmene hadde sånne, på en måte, forskjellige sånne, hvordan skal jeg forklare det her da? På en måte, luker, eller sånn, hvordan skal jeg forklare det her? Flere, ja, det sånn ser mer ut som en robotarm, det er vanskelig å forklare, jeg klarer ikke å forklare det her. Men dere skjønner sikkert hva jeg mener. Så jeg tegner vi beina, så er det noen sitter, ok, det blir litt kult faktisk. La oss bare tegne foten, sånn, og så gjør vi det samme sånn her. Så det ser jo egentlig ut som det kommer, som man har en rumpe bak her eller noe annet, men det, ja, kult. Skal vi fargelegge buksene da? Og kanskje, jeg tenker at resten av datamaskinen er vel egentlig kanskje grå og hvit, så det er ikke noe vits å farge så mye, men jeg tenkte at vi skal farge buksene grønne, i hvert fall. Og så få handskene røde, kanskje. La oss prøve på det. Jeg lurer på om jeg også farger skoene svarte, ja. Så får vi se, ja, jeg tror det blir litt bedre. Så får vi litt flere sånn, så den kan bli helt, jeg vet ikke, jeg synes det bare er bedre med hvis skoene er svarte. La oss gjøre det. Sånn, der har vi den. En datamaskin med armer og bein. Den ble kanskje ikke så superbra, men den ble i hvert fall litt kul, synes jeg. Jeg håper du synes tegningen ble kul. Hvis du gjorde det, så legger jeg en tommel opp, og så fortsetter vi til neste tegning. Og så er det forresten mange, eller ikke mange, det er et par som synes at musikken er litt kjedelig i disse videoene. Men grunnen til at jeg bruker den musikken jeg gjør, er fordi at det, selve ideen med disse videoene er at dere rett og slett skal bare sitte tilbake og slappe av og bare se på meg tegne. Jeg tenker at det er mange av dere som liker det også, det konseptet med at dere bare skal sitte og se på meg tegne. Den serien er jo blitt ganske populær på min kanal, så hvis dere liker rolig musikk, så skriv det i kommentarfeltet. Men hvis dere vil ha litt mer sånn, ja, litt mer rask musikk og litt mer partymusikk, kan man si. Så bare let me know, og skal jeg se hvem som blir stent på mest da, og så skal jeg bruke den til neste episode, men frem til nå så ta en liten blanding da, litt rolig og litt mer hypermusikk, eller hva man skal si. Så ja, la oss bare hoppe over til neste tegning. Kan du tegne en trampoline som hopper på et menneske? Jeg likte egentlig den ideen der veldig godt, fordi jeg liker litt sånn der absurd, nå tar jeg rød tusj, det var ikke meningen. Jeg liker litt sånn absurd ideer, litt sånn der omvendt av det logiske. Så derfor skal jeg prøve på det. Jeg vet ikke om det kommer til å bli bra, men vi prøver, ikke sant? Den serien her skal være litt utfordrende. Jeg skal prøve meg på å tegne ting som jeg ikke har tegnet før, så det er jo på en måte litt av ideen med den serien nå, selvfølgelig. Så jeg får bare sette i gang, jeg skal prøve en trampoline da. Jeg vet ikke helt om, jo, jeg tror vi tar den sånn at den står vertikalt, på en måte. Det blir vel det? Ja. Ok, jeg liker det her. Men det er litt synd fordi tusjen holder på å gå ut. Men vi rekker det her. Det blir bra, det blir bra. Også kanskje litt armer i været, for han er litt happy. Jeg lurer på om, hvorfor er det sånn at den tusjen her holder på å gå ut da? Det er ikke noe gøy. Hva? Ok, her har vi tegningen. Dette er da
En trampoline som hopper på en mann, og han mannen ikke så veldig fornøyd med selve situasjonen, så jeg tegnet han sånn litt sånn, litt skadet, og ja. Så da gjenstår det rett og slett bare fargen, tenkte jeg skulle farge tunga rød, blått rundt her som den matta, det ofte sånn blå matte på trampolinene, sånn rundt selve de fjæra og sånn. Tenkte jeg skulle farge den blå, og kanskje noe på klærne hans eller sånn. Ja, vi får se, jeg finner ut av det underveis. Ok, den tegningen her ble faktisk litt mer brutal enn det jeg planla. Men, ja. Jeg kom også på at selve matta på trampolina er egentlig svart. Men det funker ikke så bra når munnen er svart. Så jeg vet ikke helt hva vi skal gjøre der. Men det kan hende at dette er en hvit matte, da. Jeg vet ikke, ja. Vi sier det. Ok, la oss bare farge ferdig. Ok, her har vi en trampoline som hopper på en mann. Den er offisielt ferdig. Det må nesten bli hvitt der, hvis ikke så syns ikke munnen. Jeg skulle på en måte gjennomtenkt det litt bedre, så kanskje munnen kunne blitt hvit, eller jeg vet ikke. Blir tenkt meg litt om der i hvert fall. Jeg tenker at armen også skal beholde, eller bli hvite da, sin ansikt er det. Så han har i hvert fall på seg svarte sko da, og så har mannen her har grønn genser og litt blod rundt seg, fordi trampolinen er litt voldsom. Og jeg ser for meg at hvis dette scenarioet hadde skjedd i virkeligheten, så hadde det blitt litt blodig. La oss bare hoppe videre til neste forslag. Håper du likte dette. My god. Neste forslag er en hund som har et menneske i bånd. Det er rett og slett en hund som går tur med et menneske. La oss prøve på det. Skal vi begynne med mannen? Vi begynner med mannen. Ok, her har vi mannen dere først, i hvert fall. Jeg valgte å lage en liten svart bar der, for det er egentlig tissen han skulle vært. Men han tisser da, ikke sant, som en hund ville gjort. Beinet ble litt rart, men her har vi i hvert fall mannen. La oss tegne hunden. Dette kan bli voldsomt. Ok, her har vi tegningen. Dette er altså en hund som går tur med et menneske, og den hunden ser litt ut som en rev, men sånn er det da. Det er sikkert noen hunder som ser sånn ut også. Det blir så rart å fargelegge den her da, for jeg har ikke noe tusj som kan, som er beige eller brun eller noe sånt, så jeg får liksom ikke laget noe type hudfarge for han fyren, og så har jeg heller ikke brun for pelsfargen til hunden, for jeg tenkte at den skulle være brun. Og så blir det litt rart med en gul hund, føler jeg. Fordi, jeg vet ikke, det blir litt too much. Men vi kan farge håret hans da, og så båndene og alt det greiene der. Så får vi litt farger inn i bildet her i hvert fall. Ok, her har vi får ikke fargelagt mer enn der. Jeg får heller prøve å skaffe meg litt flere tusjer til en annen gang.
sånn at vi får på en måte kunne fargelagt den litt mer enn det her da. Men jeg synes tegningen ble kul uansett. Det er litt kult at det er tegninger som ikke, det er ikke farget overalt, men kun farget et par steder. Jeg liker også det. Det er mye av det. Jeg gjorde faktisk det før. Da farget jeg tegningen, men jeg fargela kun ytterst ved alle sidene, sånn ytterst, hvis jeg sier jeg hadde hatt brun da. Så det er farget sånn helt ytterst i kantene, men ikke fargelagt hele. Det gjorde jeg før, som sånn teknikk, for jeg likte ikke at hele greia hadde farge på seg, fordi da jeg synes det ble too much. Men jeg vet ikke, dere får fortelle meg hva dere synes. Hvis du likte videoen og tegningene, så legg gjerne igjen en tommel opp, så tenker jeg at det avslutter her. Der er skrudde kamera seg, jeg beklager. Jeg prøvde å si, hvis du likte videoen og tegningene, legg gjerne igjen en tommel opp og abonner. Så tenker jeg at det avslutter her. Husk å komme med forslag, hashtag multigurutegner, og ditt forslag etterpå i kommentarfeltet. Så snakkes vi folkens i neste video. Ha det bra.